Men i svarte fa... Ut med strikken, gjøre klar for fotoshoot. Lurer på om det går an å gjøre en selfie. Hæ? Ja, wow! Den fikk du til! Wow! Wow! Kjører vi søt stil? Eller kjører vi litt dirty stil? Ja, wow! Nå har han sikkert lyst på deg. Det var kanskje ikke så god idé å stå ute, men hvis jeg for eksempel holder øynene igjen og... Nei, går ikke! Nei! Får man ikke litt sånn smalere ansikt hvis man på en måte legger håret sånn? Eller kanskje jeg skal gått for det å være litt søt? Ja, wow, dritsøt! Bare hold posisjonen litt til. Litt til. Krampe. Kanskje jeg skulle prøve på en litt sånn mystisk selfie i dag, kanskje? Ja, dritmystisk. I whip my hair back and forth, I whip my hair back. Men for svarte faen! Litt kløft skader vel ingen, eller? Herregud. Prøv å se søt ut. For jeg er så stygg. Litt duckface skader ikke. Men for faen i helvete, what? Ser egentlig sminken ok ut? Ja, jeg føler det. Bryn om flik. Det er ingenting av øynskyggen som har falt ned. Hva faen er galt? I'm sexy and I know it. Eller ikke. Ser jeg virkelig sånn ut? Oi. Smile. Ikke smile. Smile. Ikke smile. Vær litt sexy, kanskje. Smile. Ikke smile. Skal jeg smile? Jeg går på badet og tar selfies. Jeg må jo på do uansett. Smart.